Forskere på Universitetet i Oslo lager nå nye materialer som kan omdanne varmetap til strøm. Her viser Mathias Schrade hvordan et lite telys og en isklump kan drive en motorisert lekebil. Her raser bilen av gårde i stor hastighet i laboratoriet på Senter for materialvitenskap og nanoteknologi ved Universitetet i Oslo.